Video Nova Grünerløkka ble åpnet 12. januar 2005 etter at kjeden la ned Video Nova Megastore ved Karl Johan i Oslo sentrum. Megastore ble nominert til årets kjøpefilmforhandler i 2003, men vant ikke. I år Leiefilmbutikken nominert til årets kjøpefilmforhandler for første gang. Hei! Hvordan står dette her i dag? Jo takk, bare bra. Hva jobber jeg med nå? Akkurat nå driver vi og skal registrere disse 3D-brillene som følger med reisen til jordens indre. Ok. Som også som kommer ut i to versjoner. 3D, hjemmekinoen, har du tro på det? Jeg har snakket med ansatte som har sett det og synes det kjempekult. Jeg har ikke fått testet den selv enda, men det har jeg planer om å gjøre etter anbefalinger fra en ansatte. Dere er nominert årets kjøpefilmforhandler. Hvordan oppleves det? Veldig koselig og positivt. Overraskende. Ja. Hva tror du som gjør det? Ja, det ikke så lett å si for så vidt, men vi har et godt uttalt og mange faste kunder, så selger mye film. Fin butikk. Ja, godt butikk. Ja, hva jeg mest stolt av når det gjelder butikken? Ja, det i hvert fall et veldig godt uttalt her i hvert fall. Og kundene? Ja, kunder. Hyggelige kunder. Masse faste kunder. Veldig mye hyggelige folk. Mm. Så har vi veldig mye filmkunnskap også, så det er jo når veldig mye kunder som kommer inn og spør etter ting, så kanskje ikke alltid vi har i hyllene. Så da går det veldig fort med kundebestillingen via nettbutikken vår. Det er jo litt nedgangstid i Norge, nå merker jeg Video Nova-kjeden nå til det. Nei, ikke noe evneverdig grad, vil jeg si. Så folk vil jo gjerne leie film uansett, og det er jo som sagt billigere å leie en film enn å gå på kino. Mm. Ja, det og samholdene er vel rundt omkring for alle venner, at de leier en film, og så har de det hyggelig sammen i stedet for eksempel å gå på kino. Noe av det unike med norsk leiefilmbransje er at man har satset sterkt på kjøpefilm, og nettopp at dere er nominert til årets kjøpefilmforhandler, er jo et bevis på det. Mm. Er kjøp vel så viktig som leiefilm for dere nå? Ja, det vil jeg si. Du ser jo, vi har jo bra utvalg i hyllene våre, og vi har satset på kjøpfilm, spesielt også Blu-ray. Det er mye spørsmål om Blu-ray. Hva kunne du annet? Det er veldig mange som kommer inn og spør også om hva Blu-ray egentlig går ut på. Da. Hva svarer du da? Nei, det første jeg egentlig pleier å gjøre er å vise dem det nye heftet vi har fått fra release. Hvor det står egentlig veldig greit forklart hva det går ut på. Og hvordan det gir dem bedre bilde og bedre lyd og så videre. Så det er ikke så mange som har så mye nytte av teknisk, enda mer teknisk spesifikasjon da. Ja, du bruker å gi bort en brosjyr da? Ja, det gir vi til nesten alle kunder. Mm. Det her borte. Vi tar ikke inn like mye Blu-ray-filmer som annen leiefilm. Men de fleste nyhetene setter vi i hylla sammen med de andre vanlige DVD-ene. Ellers så har vi også et utvalg her nede. Butikken har både 3000 kjøpefilmtitler og 3000 leiefilmtitler. Ja, nå lanserer vi jo Release TV. Bruker du Release.no ofte selv i den daglige drift? Ja, nesten hver dag egentlig vil jeg si. Fordi ja, vi får jo de mailene. Så vi får med oss alle nyhetene, og det er veldig interessant som kommer opp der. Om bransjen, om nyheter, helt annet. Har dere selv kjøpt dere Blu-ray? Selvfølgelig. Skjer det heller på en film på Blu-ray enn DVD da? Hjemme hos meg er det blitt den at hvis en film kommer først på DVD, så vet jeg at Blu-ray kommer 1-2 uker senere, så venter vi. Fordi kvaliteten er så veldig mye bedre at jeg har ikke egentlig lyst til å se på DVD lenger. Og du, Magnus? Ja, for min del har ikke kommet så langt ennå, men det står jo ganske høyt på lista. Det er ting jeg skal komme snart. Er kundene bevisst på det, akkurat det du nevnte, Eva? At det er mye bedre? Den store kvalitetsforskjellen? Ja, det vil jeg si. Mm. At de som først har sett Blu-ray og kommet inn på det markedet, de brenner for det og kjøper sjelden DVD-er. Ganske enkelt forklart, hva er Blu-ray på forsiden? Det er jo at det er veldig mange som har lyst til å ta med seg. Ja, da tar vi en test her. Eva, hva er Blu-ray-disk for noe?
Åh nei! Jeg har begynt på den Blu-ray-skolen som på nett. Men jeg har ikke kommet så langt jeg rekker å fullføre den. Men at det bedre enn DVD, det Ja, altså jeg kan jo bare forklare hvordan jeg selv opplever det. Og det gjør at veldig mange kunder da også skjønner at her det noe som virkelig bra. Og forklarer de. Jeg husker første gang jeg så en Blu-ray, så var det en type Warner-film. Hvor når du setter på plata, så kommer det opp den Warner-logoen med disse skyene rundt. Og allerede der skjønte jeg at dette var helt fantastisk. Bildet var veldig mye klare, det var veldig, ikke noe kornet eller noen ting. Allerede der var jeg da frelst. Altså, vi nordmenn litt sånn at vi liker å ta og holde i alle varene vi har, eller alle tingene vi har hjemme. Vi samlere. Og der tror jeg vi kommer et godt stykke på vei med da Blu-ray, at du får denne fine kvaliteten hjemme i stua, og du kan ta og føle på produktet. Noe du ikke kan gjøre når du for eksempel streamer det ned og kjøper den via nett.